I denne videoen skal vi vise hvordan du tilpasser og legger bruddskifer i løse masser, det vil si direkte på bakken og ikke på en støpt plate. Slik kan du selv etablere en trivelig krok i hagen for en kaffekopp eller et flott og vedlikeholdsfritt inngangsparti. Hei, jeg Per Kjetil fra Minera Skifer, og du ser på Skiferskolen. Det første du gjør når du skal tilpasse og legge skiferheller på bakken, er å måle og beregne mengde skifer. Ta mål av arealet du skal legge skifer på. I tillegg må du legge til litt ekstra på grunn av avkapp i forbindelse med tilpassinga. Hvor mye ekstra du skal ta høyde for, kommer an på hvor mye du ønsker å forme hellene. Men en grei tommelfingerregel er ca. 20%. Og så har en egen video som omhandler nettopp mengdeberegning av bruddheller. Sjekk ut den. Link ligger i beskrivelsen under. Nå som du har målt, bestilt og fått skiferen levert hjem, er det tid for å legge et lag grus på underlaget. Legg ut et ca. 5 cm tjukt lag med grus, for eksempel størrelse 4-8 mm. Den gir stabilitet og fungerer også som drenering. Jevn ut med rake og sørg for et fall i ønsket retning, slik at du unngår at det blir liggende dammer på området. Nå som underlaget er klart, må du skaffe deg en viss oversikt over skiferhellene for å lage en grovplan for legginga. Legg ut en god del av hellene, slik at du får en god oversikt over utvalget. Kanskje er det noen heller som utmerker seg som ekstra stor og fin. Bestem deg for hvor du vil bruke dem, slik at de kan brukes nærmest urørt, og dermed bevarer du mesteparten av størrelsen. Fine bruksområder for slike ekstra store hyller kan være for eksempel under grillen eller rett foran inngangsdøra. Plasser gjerne også de tyngste hellene i ytterkanten av området ditt for god stødighet. Begynn legginga på det høgste punktet, som oftest vil det være i et hjørne. Derfra legger du hellene videre i en vifteform. Start med en av de største og tykkest hellene som samtidig har mest mulig egnet form. Legg hellene ned og bank med gummiklubbe eller bruk egen kroppsvekt slik at underlaget komprimeres og hella ligger stødig. Nå som du har definert det høgste punktet du skal legge et fall fra og lagt ned den første hella, er alt klart til å begynne å tilpasse og legge resten av skiferhellene. Avhengig av ønsket uttrykk på sluttresultatet må bruddskiferen tilpasses i større eller mindre grad. Noen liker et røffere og rustikt uttrykk med mest mulig naturlige heller og større fuger, mens andre liker det motsatte, noe som medfører større grad av tilpassing. Oss anbefaler at du ikke bruker vinkelsliper. Du får et mye penere resultat og slipper støv og støy med noen enkle og manuelle metoder som jeg skal gå gjennom for deg nå. Metode nummer 1 er å tilpasse skiferen med kun en hammer. Den brukes som en røff tilpassning når du ønsker et litt rustikt uttrykk. Merk med kritt og sørg for at hella ligger godt og stødig. Slå med hammeren skrått på bruddkanten, ikke for mye i gangen. Gå gradvis innover på hella til du nærmer deg krittstreken. Metode 2 er å tilpasse skiferen med hammer og skiferkniv eller sjekkmeisel. Den kan du bruke dersom du ønsker en jevn og presis kant og form. Du kan enkelt lage buer og rette kanter. Merk med kritt. Sørg for at hella ligger godt og stødig. Slå med hammer skrått på bruddkanten. Ikke ta for mye på en gang. Gå gradvis innover på hella til du nærmer deg krittstreken. Før deretter skiferkniven eller sjekkmeiselen langs krittlinja for å finjustere kanten. For å lage en vinkelrett kant kan du benytte av noe vi kaller hogging. Hogging er en fin teknikk dersom du ønsker en jevn og vinkelrett kant, og spesielt om kanten skal være synlig, fordi den ser helt naturlig ut og faktisk ubearbeidet ut. Sørg for at du har en rettholdt eller en fjøl. Lag et 1-2 mm dypt spor med rissenål eller lignende. Merk på baksida hvor risset er plassert og lag en markering. Legg for eksempel rissenåla under en kortende. Pass på at den ligger stødig, og bruk hammer og settmeisel langs markeringa til skiferen deler seg. I fortsettelsen plukker du ut den hella som ser mest egnet ut i form, og legg den midlertidig på plass for merking. Et godt tips er å legge hella så vidt under nabohellene, slik at du enkelt kan merke med kritt forma du skal tilpasse etter. Ta ut hella og form den etter krittmerket med mest egnet metode.
Sjekk hvordan hella kommer ut høydemessig, og suppler eventuelt med grus for å nå riktig høydenivå. Når alle hellene er lagt på plass, gjenstår kun å fylle fogene. Fogene kan fylles med ulike materialer, avhengig av valgt fugestørrelse og ønsket uttrykk. De kan fylles med for eksempel jord og grasfrø, harfog, sedumplanter eller grus. Det siste er mest benyttet. Og så har en egen video om bruddskifer og foger. Link til den finner du i beskrivelsen under. Dytt grus godt ned med fingrene og kost over. Så enkelt tilpasser og legger du bruddheller i hage og inngangsparti, hjem eller på hytta. Ønsker du en skriftlig monteringsveiledning av det her, så finner du link til den i beskrivelsen under. Takk for at du så på Minera Skiferskolen. Abonner gjerne på kanalen vår for flere gjør det selv videoer, tips, triks og bruksmuligheter.